du klær det, du klær det. Jeg synes du ser godt ut. Du liksom litt så, du så mye slankere enn jeg hadde trodd. Det jo veldig rund I huet, vet du. Jaha. Og så det stort sett det huet du ser på TV, kanskje. Og da ja. Ser jeg jo kanskje litt tjukkere ut. Det hvertfall en teori jeg har, da. Men blant annet så du med I en barnefilm som kommer nå over nyttår. Ja. Doktor Proktor. Det riktig. Vi har et bilde av deg fra den innspillingen her. Det Jaha. Kan vi jo se på. Så der, ja. Oh, ja. Så. Så her det faktisk bare ansiktsformen som gjør at du ser litt grann... Ja, det en slags drakt under skjorta og... Altså, du kaller det en drakt under skjorta, ja. Eller en latemage, ja. Ekstra mage. Mm. Hvor mange år tok det å spise på seg den magen? Jeg bestemte meg når jeg var 9-10 år at jeg skulle bli sportsjournalist. Oi. Så det var en drøm som gikk I oppfyllelse. Så jeg lot meg liksom ikke vippe av pinnen av det at noen kanskje syntes det var litt rart at en dame snakket om sport. Nei, men det var vel noen som sikkert var redde for at du bare var en sånn fjåsete dame som ville bli stjerne. Ja, sikkert. Vi må jo unne oss et lite klipp her fra Karl-Marie Ellefsen som I sitt S på NRK her. Skal du se på det her? Det var vel ikke sånn. Akkurat den sportsrevyen der, den tror jeg ikke jeg fikk med meg, faktisk. Nei, jeg hadde ikke så mye med sport å gjøre det der, tror jeg. Nei, det var... Jeg skulle jo ønske at jeg hadde greid å synge så bra, da. For jeg alltid ønsket at jeg kunne synge så fint, men det var jo litt juks her, tror jeg. Åja. Oh, ja, playback, hørt om det. Var det det, ja? Ja, lurer på det. Så det kommentatorer bruker playback, altså.